Da ønsker vi velkommen til Tidenes beste. Her prøver vi å hedre norske idrettshelter og deres store øyeblikk. Løper rundt og rundt i leiligheten. Den ene var kommentator, og den andre var ute og gikk da. Så var ute og sendes ut i strafferunder. Og... Kuleste fotballspilleren. Han har jeg møtt, også i en golden goal. Ja. Og det var altså for en... akkurat så kul som det, og liksom den der myten om at du drev det liksom og røyka i pausen og sånt, og du trodde bare var gøtt, bare ja. Nei, vi låset oss inn på DAS, jeg og Søren Lerby. Stod og røyka helt til han, Sepp Piontek, han danske dreng, kom og hamret på døren liksom, på volumet, for hvis vi pratet taktikk liksom. Så han var bohem og dritgod. Jeg kan ikke ha Holand. Han spiller i City. Nei, jeg går ikke. Nei, gjør det godt. Sorry. Nei. Og så spurte han meg rett og slett, skal vi back ut på en måte? Mm. Og da sto vi der på en måte, og så hadde jeg bare sett han både til frokosten og underveis den dagen. Jeg tenkte bare sett den der modusen, han var, ja, den bobla Henrik var inne i da. Tenkte jeg bare, nei, vi drar han ikke ut, han kommer til å fikse det. Vi klippet bort det fra programmet, men da jeg tar imot Henrik i målområdet, så renner jo tårene. Det var en 20 kilo som bare lette fra skuldrene der og da. Bare sånn at han, fuck her nok. Klart å komme seg ned den verdens farligste utforløpet, det var det er lett å fremkalle minnen av det, selv om det snart 10 år siden. Tegn OL-ringene i riktig farge og riktig rekkefølge, det klarer vi ikke. Faen, altså, men hvilke er det der? Sjul, blå, sort. Vi burde vel kanskje ha flere damer, men altså... Ja, du så jo en annen norsk dame som her er ganske bra i den samme kampen, Karo Graham Hansen, men ja. Den er i hvert fall god nok til å komme på laget. Det er jeg enig i, men det skal jo være litt fett i den garderoben nå. fotball med ballong, det var også fotball mye. Fotball med ballong har vi spilt mye. Vi fikk ikke lov å spille fotball inne, men med ballong, da fikk vi også veldig sånn rolig... Kanskje derfor vi aldri ble så gode på fotball, fordi vi trente mest med ballong. Ja, jeg kunne jo si alt var så mye gærent med bil, det var morsomt til hver gang jeg var. Kardagen, vi kjente det andre i svingen, for det var, altså, han kjente bilen helt inn ut. Så bare komme ned skrakkjeringen. Ja, det er sånn det var. For da kommer liksom bare over det siste, hvor du liksom begynner å se løperne, så ser jeg bare en fyr som kommer hoppende nedover skrakkjeringen og sånn. Tenker jeg bare, det der er jo en av løperne, er det ikke det? Det skulle ikke være Henrik som kom da. Og han bare liksom får tøkka seg rundt den siste porten og ned i målsjosen, og så er det... Så reiser jeg meg opp, eller prøver å reise meg 30 meter på bort, for jeg synes det var deilig å bli liksom bare... Ja, men du... Altså, ja, Bjørge, du får ta altså, tilbake til spørsmålet. Apropos, ditt. Ja. Nei, men altså, det er jo ikke noe tvil. Vi skrudde jo av TV-en og satte på radioen for å høre på Bjørge Lillien. Ja. Saken er biff, saken er fiskeboller, saken er Bjørge Lillien. Siste, hvis dere kan, vi ønsker å sende stafettpinn videre til neste gjest. Mm. Og Fredrik, vi har en utfordring til dere. Dere skal... hoppe i den minste hoppbakken i midtstuen. I midtstuen. Jeg tror det K10 eller noe. Tror det K10, ja. Så kan slumpe til å lande rundt 10 meter. Ja. Det tror vi dere klarer. Det må dere fikse. Ja. Må gjøres. Lykke til.